Der jeg vokste opp på Bjarkøy var det ikke noe stort musikkmiljø, men så fikk vi en musikklærer på skolen som startet et skolekor, og alle 50 på hele skolen skulle være med og synge kor. Og det var mitt første møte med å få synge solo. Det var utrolig viktig å få en faglært utgitt. Jeg heter Hamida Kristoffersen. Jeg er sopran, og jeg kommer fra Bjarkøy utenfor Harstad i Nord-Norge. Jeg har mange sterke og gode minner fra operaen i Oslo. Jeg tror det som kommer først er når jeg sang i finalen på Dronning Sonja-konkurransen i 2013. Det var utrolig skummelt og utrolig stort. Det er altså så mange hyggelige folk som jobber på det huset her. Og det var, man følte seg så tatt imot. Det har så mye å si. Om jeg lyder litt skassen i at se tovs på min kovs budi. Kirsten Flagstad for meg symboliserer allsidigheten i en sanger. Det at man går fra å synge salmer og Grieg til å synge de største Wagner-rollene på Metropolitan Opera i New York, det viser den enkle sårheten og den enorme pompøsheten ved opera. Mine drømmer for opera i Norge er at alle de unge, talentfulle sangerne som studerer opera, som investerer så mye tid og penger på å bli utdannet sangere, at de får en plattform der de kan videreutvikle seg. At de får lov til å komme på en scene, at de får synge store roller og får erfaring og får muligheten til å få stamina, sånn at de klarer å synge etter hvert på den norske opera. På den måten så kan Norge klare seg med bare norske sangere, kanskje. Det er bra for den norske økonomien, men det er også veldig bra for det norske sangmiljøet.